Før pausen så vi fire ivrige mentorer kjempe for å overtale Marianne til å bli med på sitt lag. Men hun kan bare gjøre en av dem lykkelig. Yes! Shit. Jeg tror jeg må velge Magne. Hvor flink du var. Er du nervøs? Bortkastet å være så sinnssykt nervøs så lenge, ja. På en måte. Så når de snudde seg, så var det egentlig bare en lek. Ja. Jeg var så nervøs for å bare se fire rygger i en halvannet minutt. Så det er bare bonus. Oi, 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 Magne! Men! Hvordan maktspill er det du driver med nå? Hva var det du vant nå på? Surfing with the big boys now. Det store hårete målet mitt er jo å finne en artist med internasjonalt potensiale. Hvis ikke det funker, så får jeg ta til takke med å vinne konkurransen. Sara er ingen erfaren musiker, men håper likevel mentorene skal se hennes talent skinne. Jeg har holdt på med musikk et års tid, men jeg har kanskje ikke trodd helt på det selv, da. At jeg hadde noe som var verdt å satse på. Det har på en måte alltid bodd en sånn drøm i meg, men som man kanskje ikke helt har trodd på. Det har vært siden jeg var kjempeliten, og alt ble kjempebra å synge. Men det startet ikke sånn ordentlig før i fjor, altså. At jeg bare, yes, det her, kanskje det faktisk kan gå, da. Og da har jeg satt i gang etter det. Mamma har nok alltid vært veldig motiverende når det kommer til alt som har med scene og sang og alt sånt å gjøre. Hun har, synes jeg, et veldig godt potensial, men det er jo mange om beinet, så vi får håpe at det går bra. Jeg har lyst til å bli hørt. Jeg har lyst til at folk skal legge merke til meg. Hvis ingen snur seg, så hadde jeg tenkt, faen, det hadde vært dritt. Jeg har veldig lyst til at de skal snu seg. Nei, det går bra. Puste med magen og... Jeg har ikke spilt så mange konserter, men de jeg har spilt, så er det bare den følelsen å stå der og bare eie. Det er så deilig, og det er så gøy. The clothes I wore yesterday. We are broke. I gotta get my ass out. I went to see what my friend was talking about. He told me cocaine will get you. Bra, Sara. A good baby loving one. Do you know what I am? Smiler han òg? Så du det? Det går bra! So you say you don't want me to go, but I have to. Please don't weep. I love you. And I refuse to be a bum, especially coming where I'm from. I'm provided, boy, and I love you. And so is Joe. Though I never got one, if he pulls me over, feel my shirt good. A goodbye, beloved one, do you know what I am? I'm a provider, I gotta face the streets tonight. Var det ikke snudd seg? Nei. Hei. Hei. Hva heter du for noe? Sara.
Hei, Sara. Til å begynne med så virket du litt usikker. Ja, det det jeg sier, for da var jeg nervøs. Du har valgt en veldig vanskelig låt, og etterhvert så ble det veldig bra. Ja. Men det veldig høyt nivå her, og vi skal velge lag ut fra hvem vi tror vi kan hjelpe videre. Og for meg så klarte jeg ikke å skjønne hva jeg skulle gjøre for deg. Derfor så trykket jeg ikke. Jeg synes alltid det mye kul å sitte på internett og spille poker med falske penger, for det har ikke noe å si. Men når det først er mine egne penger, så er jeg veldig reservert. Og litt sånn føler jeg akkurat nå. Så jeg bare føler at jeg må gå for den hånda som nå føler jeg at jeg kommer til å vinne 100 millioner kroner. Og det var ikke den hånda. Jeg skulle ønske jeg kunne se deg når du sang den. For når jeg ser deg nå, så... Så ser du ikke ut som den personen som synger den låten. Jeg synes det er en dødskul låt. Men det er også en dødsvanskelig sang å få til å leve. Og kanskje også dra i land rent troverdighetsmessig. Da. Men det var veldig gøy å høre den sangen sunget av en solstråle i gulljakke. Altså, ja. Respekt. Tusen takk. Takk skal du ha. Var det det? Jeg hørte ikke så godt. Du var så fin. Jeg så stolt av deg. Men det var veldig gøy. Ja, det var veldig gøy. Ja, gøy. Så har du fått noe ut av det, så har du lært noe. En erfaring rikere. Neste gang så melder jeg meg på. Å stå på en scene er en del av hverdagen for Birgitte. Men dette er likevel en helt annen arena enn hva hun er vant til. Fortell litt hva du har gjort så langt i løpet av karrieren. Jeg har gjort musikaler, og jeg har gjort Grand Prix to ganger. Jeg har vært på Bit for Bit og deltatt der noen ganger og sånne ting. Ja, hva er det som gjør at du er med på dette nå, da? Jeg har lyst til å vise meg frem, jeg. Du må bare gi opp. Ja, jeg skal gjøre det. Det at de sitter med ryggen til, det er veldig uvant for meg. Jeg er vant til å gjøre show, og da viser man ofte følelser. Det får jeg ikke gjort nå i det hele tatt, men jeg må forestille meg i mitt hode at jeg likevel har noen å formidle til. I'll let it fall. Jeg heter Birgitte. Jeg vet ikke om du la merke til at det var jeg som snurret rundt først. Ja. Men du så ikke ut som du merket noe som helst. Jeg synes du var dødsgod og virkelig formidlet teksten og ledet bandet. Det var så bra. Takk. Topp. Takk. Jeg liker egentlig best verset på en låte. Jeg har egentlig aldri likt refrenget. Jeg liker vers og mellomverset. Men det var på refrenget du liksom fikk meg, så det var jo veldig morsomt. Ja. Ja, du sang jo fletto av denne sangen. Det var helt utrolig bra, altså. Takk. Jeg ble veldig tatt av dette. Det var superbra kontroll. Og jeg vil jo veldig gjerne vinne, så bare vær med meg, du. Jeg tror jeg aldri har brukt det ordet i mitt liv, men du briljerer. Det er det du gjør på scenen. Jeg føler rett og slett at jeg tror du kan
briljere enda bedre hos en av de andre. Men vet du, du har så råd at jeg skal gi deg en klem uansett. Altså. Det er høyst ureglementert. Ja, absolutt. Det snakker vi om etterpå. Vi har altså lyst til å finne ut... For nå er det opp til deg. Du må velge et sett... Hvor lang betenkningstid har jeg? Nå. Ja. Nei, vet du hva? Jeg tror jeg har bestemt meg. Jeg velger Magne. Ja da. Det var herlig! Som Josef sa, du briljerte, rett og slett. Det var hyggelig. Det var meg veldig. Birgitte var kjempesterk vokalt. Det er ikke mer kan være enn det der. Jeg kan bare kanskje prøve å coache henne inn i en eller annen retning som gjør at hun skiller seg mer ut fra andre med stor vokal. Da. Noen deltakere overrasker mentorene med stemmen sin. Ville du valgt som dem? Det betyr veldig mye for meg å ha fått den muligheten her. Alderen min tilsier at det er på tide at jeg får vise Norge hvem jeg er. Jeg har meldt meg på The Voice fordi at jeg tror at jeg har noe å tilføre musikalsk. Nå går blodpumpa i... Come on, hold my hand. I wanna contact the living. Not sure I understand this role I've been given. Sit and talk to God. But just let my dream end before I fall in love. I'm preparing to leave her. Jørgen heter jeg. Jørgen, hei Jørgen. Du er den råeste, mest respektløse personen jeg har sett hele mitt liv. Det er det kuleste jeg har vært med på. Du er grov! Første strofa di så tenkte jeg at du er gæren. Det var det første jeg tenkte. Og så gikk det videre, og så tenkte jeg altså bare klarte du å få meg med på en eller annen veldig spesiell måte. Du gikk så langt fra originalen, samtidig som du falt tilbake igjen på visse fraser og så ut igjen. Og du er liksom god mentalpasienten. Men du var jo så tøff, og da tenkte jeg, hei, hvis du er så tøff at du faktisk kommer hit og du voldtar Robbie Williams sin låt på den båten. Da må du bare glemme det der. Da fikk jeg respekt for deg. Det der var veldig, veldig, veldig stilig. Tusen takk. Tusen takk. Der noen av oss hopper på, faller andre fra. Og det er jo akkurat der når folk gjør veldig mye annerledes med melodier. Popmelodier som jeg synes er ganske fine, sånn som de er fra før. Så ramler jeg litt fra. Vi sitter jo her og får høre veldig mange som er flinke å synge. Men kanskje det jeg sier oftest, og jeg tar meg selv i å si oftest, er at folk har alt for mye respekt for originallåtene. De synger den ofte for likt originalen og alt sånt. Og derfor så følte jeg at når du kommer på banen her, så er jeg forpliktet å trykke. For du gjør deg flid i å bare synge alt annet enn hovedmelodien. Du bare
tygger hele Robbie Williams-imperiet opp og bare spytter det ut. Og det synes jeg står jævlig respekt av. Det var en utrolig rar og kul opplevelse å høre deg synge. Tusen takk. For meg så ble det mer rart enn kult, men jeg lo jo for meg selv hele veien, og er det en som jeg synes det er litt morsomt å se tyggestikker, så er det jo egentlig Robbie Williams. Er det sånn at du er maktens sjef? Jeg velger deg, Josef. Du velger meg, Ole! Takk, ja, du velger! Takk, ja, du er bra, da. Ja, det er godt. Åh, så bra! Ja. Jeg er så stolt av mor. Jeg er kjempeglad. Åh, flate. Nå kommer jeg litt sterkere tilbake neste gang. Oh. Yeah! Ja, jeg gratulerer da. Ja. Men han skal ha det jævla mye gøy med, skjønner du? Ja, men faen, altså, det er en annen gnist. Han var klin gæren, han var dritkul. Han var helt, han lo jo like mye som vi gjorde. Det er ingen som har vært så ute. Det er ingen som har vært så respektløse når det gjelder det å covere en låt som det han var. Så jeg tenkte at, vet du hva? Han har vært å sjekke ut. Og hvis han er min wild card, hvis han er min loose cannon, en som plutselig kan komme og brillere i neste runde, grisefett. Hvis ikke, så er det vi delt til. Jeg er Karianne Eikenes, 30 år fra Larvik. I dette huset, på den scenen, så sto jeg og sang når jeg var 4 år gammel. Så på en måte så er det her det hele startet. Jeg bestemte meg tidlig for at musikk og sang var min vei å gå. Jeg kom inn på en høyskole i utlandet, var klar med billetten, skulle reise. 2 dager før så fikk jeg greie på at jeg var gravid. I vår familie så har vi litt problemer med å få barn, så valget for meg ble ganske lett. Jeg valgte morsrollen, ble i Larvik, trengte jobb, utdannet meg som rørlegger. I den perioden der, hvor jeg var lærling, så ble det veldig tøft. Det ble tungt, det var slitsomt arbeid, og jeg ble rett og slett litt utbrent. Da merket jeg at musikken var viktig. Og det gjorde sånn at jeg bygde opp en ny selvtillit til at jeg søkte på The Voice og skal stå på en stor scene. De 2 viktigste tingene i livet mitt er musikk og selvfølgelig barna mine. Og det å kunne få muligheten til å kombinere disse 2 tingene sammen, så jeg kunne leve av musikken, forsørge barna mine, vet du hva? Ingenting hadde vært bedre. Inni meg så føler jeg liksom at nå, this is it. Altså, det her er liksom... Det er en sjanse som jeg har lengtet etter, som jeg har et stort behov for. Og det er nesten som man liksom blir litt født på ny, jeg føler jeg. Vi skal bare si heia, heia, heia. Det ville betydd helt enormt mye hvis en av mentorene snur seg. Det er så mye bevegelse inni her. So wonderful, and suddenly it's hard to breathe. Every now and then I get insecure of all the pain, and I'm ashamed. You are beautiful.
Det er det kuleste jeg har vært med på i dag, altså. Hva heter du for noe? Karianne. Fra første stund. Det var ikke noe å tenke på. Takk. Fantastisk. Så nå er det på mitt lag, og jeg gleder meg til å jobbe med deg. Så simpelt er det. Enig. Fett. Jeg ramlet i hvert fall av på at det var alt for langt fra melodien på originalen. To kjente sang, og da er det liksom noe med at... I hvert fall, jeg tror at komponisten gjerne ville ha den sånn som man er da. Variasjoner er kjempefint, men er det for langt vekk, og man nesten ikke kjenner igjen sangen, så ramler jeg av. Når jeg hører at du er like flink, så synes jeg det er dritkul at du tør å ta det helt dit. Ja. Det synes jeg. Takk, Josef. Du trenger ikke å selge deg mer nå. Jeg synes komponisten må bare tåle det. Jeg har det gode sansen for deg. Du bare lagde en ny låt. Har ikke det vært for... teksten, så har jeg ikke ant hva sang det var. Det synes Sondre er et pluss. Jeg vet ikke om jeg har noe å gi deg, så jeg trykket jo ikke. Nå høres det ut, så jeg burde ha trykket. Men jeg vil bare gi deg honnøya for å rive i den låten. Og det er en fin låt, men du hadde ingen respekt, og det er respekt. Liker det. Gratulerer! Det betyr alt. Det er avgjørende. Det vet jeg. Nå ble jeg rød. Ja. Du må puste litt. Nå kommer det, liksom. Men det er lov å la det komme. Det er flere som er blanke øyne her. Alle er blanke øyne her. Nei, nå må vi holde opp. Da er det 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 kjæringer der. Du, jeg gleder meg veldig til å se deg, Eduard. Og så skal du nå ta med deg disse her, og så skal du virkelig være stolt av det du har gjort. Nå er det en åpen for deg videre. Altså, jeg skjønner ikke hva som er så feil med å synge melodien. Hva var det som skjedde med det? Det er jo tilfelle, altså forskjellige tilfeller. Det var et eller annet med hun som bare... Fett, altså, for det var ikke snakk om... Jeg tror hun sang en tone nesten. Nei, det var ikke det. Men det var ut fra mer en sånn jazz-måte å tenke på, i stedet for soul. Når bare ett blind-program gjenstår, har Sondre kjempet til seg Eli og Inge Andreas. Magne fikk Power-damene, Marianne og Birgitte. Josef fikk Karianne og Jørgen. Med Sola Alexander og Kristina skal kjempe for Hanne sitt lag. Neste uke på The Voice. Jeg har to plasser igjen på laget mitt. Og du vet, du skal jo, du må jo... Hvordan skal jeg selge dette her da? Han står der med gitar. Det betyr at han liker Sondre allerede. Så er du så kul som jeg håpet at du var. Du er single, skjønner du. Veldig nyttig informasjon. Jeg er single også. Vinneren av The Voice.